Ja, hurra, sa Goldie. Vi fortalte nyhetene i går. Så nå gleder Goldie seg til den 24. Akkurat så skulle vi hatt julaften. Ja. Det er litt skyer i morgentimene, men jeg kan ikke tenke at det skal være noe stort problem. Vi har rett og slett tenkt oss til Medellin for å spise årets siste kylling. Men jeg fikk de stenge. Det er tydelig det. Men vet du, jeg har faren på flån. Så jeg tar ikke sjansen. Jeg synes det er veldig tydelig. På en side så synes de jo ikke det. Jeg synes det er så godt. Og jeg tror det er det så godt. God morgen, herre vær fra Sammekøl. Ja, i dag blir det omtrent det samme som i går. Cirka en, 27 grader. Og nattemperaturen ligger på 22, han har gjort. Det kommer til å bli halvskyet, både sol og noen skyer. Men vi får nok se sola som går ned 20-22 i kveld. Ellers så kommer vinden opp i faktisk 4-5 meter sekund i dag. Litt sterkere dag enn i går, så det blir bare bedre her fra Sammekøl. Ha en riktig god dag. Riktig god søndag og velkommen til en kort værrapport. Ja, som dere ser så er det bittelitt slørskyer i Mérida. Det gjør at det kun er 23 grader her nå. Men det skal vel bli bedre etter hvert. Det skal bli 34, som for øvrig skal være dagens maksimumstemperatur. Og ja, det er jo en betydelig nedgang fra de siste dagene. Ja, dette her er utkanten av bydelen Albarekas. Vi var jo en tur innover i den, så vidt i gårsdagens videoblogg. Uten at jeg vil påstå at det var en genial videoblogg, så har han allerede fått en del skrøyd, spesielt på kaffebloggen, for jeg tok han med på kaffebloggen også i går. Så hvis folk virkelig liker å se sånne videoer, så koster det meg svært lite å lage dem, men om de blir så veldig gode, det jeg vet ikke jeg. Jeg har som sagt mottatt flere positive reaksjoner, og jeg har ikke engang fått meg en gimbal. Ikke sant, når jeg går med kamera sånn, så er jo det til å bli sjøsyk av. Altså, jeg er ganske flink til å holde kamera i ro, men jeg klarer ikke å kompensere for de små bevegelsene som hele kroppen gjør opp og ned når du tar et skritt. Det er det bare en gyro som kan gjøre. Og de gimbalene jeg har sett på nettet ser jo mer ut som selfie-stanger, så jeg kan ikke forstå hvordan det kan funke. Jeg skal prøve å finne en forhandler som har en, så jeg kan prøve rent fysisk.
se hvordan det funker. Ja, det var ikke så galt en morgentemperatur der. Hva? Tålig brukende. Synd at den appen der bare tar 30 sekunders lange videoer. Det må de få gjort noe med, så man kan bruke de på litt lengre videoer. Ja, som jeg har fortalt, så er det siste dag på Noahs ark i Medellin i dag. Så dette har vi nå tenkt oss. Vi må ha årets siste braserte kylling, verdens beste. Ellers må vi vente helt til 1. mai. Så det blir altså i dag, og så må vi vente til 1. mai. De stenger rett og slett og demonterer alt. Bare i tilfelle det skulle komme flom. Nå kommer første langtidsvarslet. Og så kommer det noe helt idiotisk. Det er et opptak fra NRK-trollet. Det er noen som har begynt å lage klær for kristne. De har kalt det for Christian Clothing. Prøvd å kuppe kristendomsnavnet til og med. De prøver å ødelegge alt vi har kjempet for å gjøre turisme helt normalt. Og nå vil de at kristne skal begynne å dekke seg til akkurat som de var muslimer. Nei, det der skulle vært totalforbudt. Totalforbudt, synes jeg. Muslimer vi snakker om, og ikke så mye kristne som vi hører her. I USA så er det mye større fokus på det i evangelikale miljøer, også kristne, hvor det ligner mye på hvordan også islamsk konservativ teologi argumenterer, at kvinner skal dekke seg til for mannens blikk. Men det den store forskjellen er jo at i de amerikanske evangelikale miljøene er at der er også kvinners skjønnhet satt veldig høyt, og de har mye sminke, mye greier i håret. Så det er jo en veldig dobbelhet i at man skal være pen, men ikke vekke det her likevel. Sånn er kvinnens lodd. Takk skal dere ha, alle tre, Åste Dokka og Veronica Amfinesser og Håkon Wester, som altså eier Christian Modesty Clothing. Jeg blir rett og slett sint når jeg hører sånn. Christian Modesty Clothing. Altså, her har vi kjempet for naturisme. For at du skal kunne gå naken hva tid som helst, hvor som helst. Og så kommer det med Christian Modesty Clothing. Altså, jeg blir rett og slett sint når jeg hører sånt. Jeg synes det er helt sjokkerende at noen har begynt å lage klær for å dekke seg til med for kristne. Det er helt på trynet. Ja, jeg tar med temperaturen og været her i Medellin også. Jeg har nok lagt en videoblogg her ifra. Dere ser folk ute og bade. Vi skal spise årets siste kylling her nå. Så, dere får ha en god dag. Det betyder ju för totalt men testen det här är ju den första sektionen och det är den första sektionen som man låter med hjälp. Välkommen till RTVs fredagssändning.
Ja, da Mika, så velkommen til en ny videoblogg fra Mérida. I et alldeles nydelig vær, et par og 30 grader, helt ideelt for å gå seg en liten tur. Jeg er ute på en sånn, ja, for de som er innvidd i dette da, jeg er ute på å slutte sirklene. Jeg er godt av gårde på den blå sirkelen, nesten halvveis på den røde, men jeg sliter veldig med den grønne sirkelen. Det var sikkert veldig kryptisk for dere som ikke har en ei, eller en Apple Watch, men jeg skal prøve å få forklart det litt etter hvert. Jeg tenkte bare så rett og slett ut og brenne noen kalorier, det er ikke noe annet. Det dreier seg om, og så får du belønninger på klokka når du har gjort så og så mye aktivitet. Du får sånne virtuelle medaljer, de er så kjekke. Men nå tenkte jeg bare gå bort og se om det er noe igjen bort på festplassen, eller om alt er revet. Jeg tenker det er ikke mye igjen, men vi får snart se. Ja, dette er jo det standardbildet jeg tar hver eneste dag. Jeg pleier jo å avslutte bare med å vise palmene, så snart kommer til syne. Men i dag så skal vi gjøre det litt annerledes. Vi skal faktisk gå en tur inn i denne bydelen og vise litt av den på veien. Jeg står i Florence Nightingale gata. I gata her er det veldig mye trafikk. Men resten av denne bydelen er veldig forskånet for det. Her finnes det ingen form for gjennomgangstrafikk. Så hvis du vil ha en rolig plass, så kan du se etter dette. Ja, dette er en av to gater. Jeg tenkte at vi skulle gå opp og inn den neste av dem. Husene her er sånn, ikke helt originale, men de er ikke så galne heller, altså det er sånn, de har beholdt litt av den originale stilen og karakteren. Innen av denne gata er det en plaza som inneholder en bråte med barer, som aldri har vært på besøk på, for dette, det er jo en slags bakevje for oss dette da. Så det blir jo det. Men se her altså, husene ser vel vedlikeholdt ut. Jeg vet ikke, det ene så noe ut som det trengte litt fasadepussing da, men du ser det ikke er forfallent i alle fall. Reverse angle. Den nye baren i Ibiza er i hvert fall ikke lenger aktiv. Det er en bar opp forbi der som ser ut som den er det. Men jeg har ikke lyst til å gå opp i den gata der nå. Her er det en Adenex. En eller annen slags kulturinstitusjon, tror jeg. Jeg vet ikke helt hva det går i. De har jo 40-årsjubileum, står det på veggen. Ja, jeg lovte å forklare litt av dette her med ringer. Det røde er forbrukte kalorier, altså forbrente kalorier med aktiv bevegelse. Det grønne er trening, og det blå det er hvor mange timer våre våken oppreist til nå, uten å sovne midt på dagen. Nei, jeg synes det der er en av de beste motivasjonsgreiene jeg har opplevd noen gang. Det er en iPhone. Du får rett og slett, nei, Apple Watch mener jeg. Du får rett og slett lyst til å gå turer. Her har de gjort et gammelt vanntårn om til en kapi. Ja, skal vi se hva det er inne i her da. Skal vi klare å få et bilde? Ja, bare så vidt det. Det er så smalt at jeg klarer ikke å få lagt
telefonen i kontakt. Men det iallfall det de har brukt. Eller dette de bruker vanntårnet til nå. Det er to vanntårn her i byen. Eller bydelen. Ingen av de er jo lenger i bruk som vanntårn da. Men det er bare dette de har gjort om til en sånn ermita-lignende sak. Her er det en undergang under jernbanen. Jeg tenkte jeg skulle ta den og gå og se litt på dette triste området her. For det er ikke mye fint. Sånn rett frem der er det en sånn mulighet til å gå over jernbanen. Men jeg tenkte jeg skulle gjøre det på lovlig måte nå å gå unna. Arkitektene her har jo ikke vært særlig flinke da, for det er jo sånn at det er nesten vanskelig å gå ned så bratt. Vi har kommet noen ganger syklende ut av denne tunnelen her, og det blir jo bare bråstopp. Det er alt for bratt. Men de har nok ikke tenkt seg skikkelig om når de har lagt det. Ja, her er det veldig, veldig mange tomme, ledige bygninger til salgs eller utleie. Og de er egentlig godt vedlikeholdt, så der er både tak og vegger og vinduer og sånt på dem. Så trenger bare litt maling og kanskje litt blomster i vinduene. Det er lov å tippe at Mexa materialelektriker ikke har hatt åpen på en stund. Ellers er det påfallende hvor mye tagging av... Altså hadde det vært god graffiti så skulle jeg ikke sagt noe, men dette er jo bare tagging. Men så er det jo rett med siden av jernbanelinjen. Jeg tror at de tror at de er i New York eller noen ting sånt. Der kan du få kjøpt fliser til bad eller til kjøkken. Veldig godt å vite. Vet du hva som er den siste aktiviteten her? Det var aktivitet bare for et par måneder siden. Men nå er vist alt nedlagt. Her er det billig å leie og billig å kjøpe. Nei, jeg tror ikke det er for mye azulejos. Fliser altså. Er det noen ting som helst baderomsrelatert der lenger? Og her stoppte finanskrisen prosjektet. Dere ser veien er ferdig bygget. Det skulle egentlig vært satt opp tilsvarende bygninger som dette. Altså hele dette prosjektet, Las Chimeneas, ble jo veldig, veldig mye mindre enn det som planen var. Det er til og med to utsprengte tomter på nedsiden som står og gaper. Men de der gamle fabrikkbygningene, de skulle også egentlig være en del av hele denne nye bydelen. Men så langt kom de aldri. Det er litt av denne uforståelige jernbanegraffitien. Hvorfor ikke lage det fint i stedet for? Det er alltid en fare å kjøpe leiligheter i konkurstrua prosjekter. Denne gata skulle egentlig være veldig fin, og det gjerdet dere ser på høyre siden der, det skulle ikke vært der. For det er nemlig ment å være en offentlig park med svømmebasseng som folk kunne besøke. Men du vet, det er ikke råd å ansette vaktmester, så det står tomt. I mange år så sto det skikkelig grumsete, og så bygde de muren så ingen kunne se det i stedet for. Det ser vel egentlig bedre ut nå, men det er synd at det ikke ble sånn som intensjonen var. Ellers kunne jo vi også ha brukt det svømmebassenget. Det er ikke så langt vekk. Noen har gjerne lurt på hva for denne bydelen heter Las Chimeneas. Og her ser dere det. Det sto en gammel fabrikk her. Og de har tatt vare på pipa. Som da er altså selvfølgelig på spansk Las Chimeneas.
Så enkelt er det. Ja, jeg ser festplassen i bakgrunnen nå. Står litt igjen, men det ser ut som de har ribba ned det aller meste. Det er jo forståelig nok for så vidt. Ja, de har tatt ned hele inngangsportalen. Og de har tatt ned de fleste hallene. Alle de mobile attraksjonene, de forsvant nok på natten, for de skal jo rett videre til en annen by. Så nå er det bare det elektriske anlegget som står igjen. Så det var ikke særlig mye å filme her, nei. Men det hadde jeg heller ikke forventet. Litt merkelig å tenke på hvordan det så ut her for bare et par dager siden. Masse liv og... ja. Nei, jeg får gå tilbake igjen. Vi må se om det er noe å fylle under veien da. Ja, litt av chimenea en gang til da. Som dere ser så er det store forretningslokaler. Så det går an å få leid eller kjøpt. Relativt billigt her da, for de har vel nesten avskrevet de som umulig å omsette. Så langt kom de. Her er det altså to utsprengte tomter. Den ene er gravt virkelig dype. Den som er midt i bildet nå er virkelig dype. Men sånn blir det sikkert stående i de nærmeste 10 årene, i alle fall vil jeg tro. Jeg håper jeg tar feil. Ja, der ser dere noen som nettopp har gjort det, så leide etter disse skikkelig forfallende. Og så bare malte litt, og mer klima, de har jo holdt til i en lengre periode. Men det bilverkstedet, de har bare flyttet inn i en av disse gamle rønnene. Fordi at de er egentlig godt vedlikeholdt, så hvis noen har lyst til å starte noen ting der, så er det fullt mulig å tenke på. Og det er en kjempediger hall der som står ledig. Den som, ja, jeg skal ta bilder av når jeg kommer nærmere. Denne gamle hallen til Talleres Juan Fernandez mangler i hvert fall ikke høyde. Og ja, det er 1000 kvadratmeter pluss 200 kvadratmeter. Og telefonnummeret, det står jo der da, så det er bare å ringe. Jeg har enda ikke fått lukket noen ringer på klokka mi, men i hvert fall på en måte lukket en ring her sånn rent videomessig. For der var det hålet under jernbanen hvor jeg kom ut. Og så i forhold til dette bildet så gikk jeg også oppover til venstre. Så jeg har egentlig tenkt å gå denne veien tilbake. Det er litt park. Men det er ikke så mye vits i å filme så veldig mye derifra. Men jeg må jo få vist temperaturen. Enative hunder i Norge døde etter kraftig diaré og oppkast. Sender NRK meg melding om akkurat nå. Det er jo enormt tragisk. Enormt tragisk. Huff. Nei, det... hva skal vi si? Jeg håper at de finner ut av det. Og får løst problemet. Du blir jo så glad i en hund at det er jo like tragisk nesten som når et menneske døde. Nesten. I hvert fall veldig tragisk. Du blir så knyttet til dem. Ja, det var det med å få vist temperaturen, ja. Ja, nå står jo temperaturen nede i hjørnet. Kjekkeliten applikasjon det der. Etter
dette så kom dagens værblogg. Og etter det så kommer det en veldig, veldig spesiell hendelse i parken vår i går. Det var helt sprøtt. Helt, nesten helt uverkelig. Det får dere se til slutt. Ja, det ble altså en tur på 2,4 kilometer. Altså 2 kilometer og 400 meter. Det forbrant 209 kalorier. Men jeg fikk ikke mye på sirklene mine, så her. 507, 15 og 09. Nei, her gjelder det å skjerpe seg. Det gjelder å skjerpe seg. Jeg får ta og gå hjem og få med Endre også på en tur. Vi skal i hvert fall ta en tur til byen i kveld da. Så får vi brent litt kalorier. Problemet er at når jeg stopper å filme hele veien, vet du, så blir det ikke registrert som trening. Det blir sånn små intervalltreninger bare, sånn innimellom filmingen. Så jeg fikk ikke mye kalorier ut av det. Men jeg håper at jeg fikk en brukende video ut av det, så i hvert fall noen kan se. Akkurat her, så jeg står nå, var det drama utspilte seg i går kveld under partilederdebatten. Det var ganske sprøtt. Det får dere se altså helt til slutt, men i uredigerte form. Så det er lov å spole litt fremover, for det blir litt kjedelig ellers. Men jeg har ikke tid til å redigere alt. Nei, ha en riktig, riktig god lørdag. Nå kommer værbloggen. Langt der vest ved Santa Fe. This is what chickens are like if you just let them like do their own thing. So right now we're having a little sand bath. Oh, it is nice. It is so nice. Everybody gets sand. Yeah. Nothing cleans feathers like sand. Only. I cleaned it pretty good there. It doesn't get much better than this. Yeah, that was good. Yeah, hi guys. Yeah, it's okay. They're not used to being on TV. I guess it. Do you like to go tailgate camping? We got all the goodies over there.
For det dreier seg om innsikt og teknikk.